Vær så god, Mathisen. Takk, ordfører, bystyret. Vi må aldri glemme at vi er folkevalgte på vegne av fellesskapet, og det er dette fellesskapet vi nå skal legge framtidsplaner for. Representanten Boman fra Arbeiderpartiet holdt en glimrende appell om dette fellesskapet i saken om Ibsen-biblioteket. Tusen takk for det. Men selv om det altså er fellesskapet vi skal vedta en planstrategi for, så er ordet fellesskap bare nevnt to ganger i det 72 sider lange dokumentet. Derfor er det så viktig å minne om dette store fellesskapet i denne debatten også. Så nå er det gjort. Planstrategien legger til grunn at vi skal ha vekst i kommunen vår. Vekst i antall innbyggere og vekst i økonomien. Med en stadig forventning og målsetning om økonomisk vekst, det lar seg ikke kombinere med en bærekraftig utvikling. Rødt vil ha en plan hvor fellesskapet, klima og jordas framtid settes foran kravet om økonomisk vekst. I planstrategien slås det fast at kommunen i framtida ikke vil ha økonomisk ryggrad til å opprettholde dagens tjenestenivå. Det er for så vidt sant, men det er bare sant om vi har på oss nyliberalistiske briller og aksepterer at en stadig større andel av verdiskapingen i fellesskapet skal tas ut som privat profitt. Forskjellen i Norge er høy og økende. Rødt ønsker en kraftig omfordeling av verdiskapingen, slik at vi kan beholde og styrke velferden for fellesskapet. Derfor synes vi det er trist at planstrategien har som premiss at dagens tjenestenivå ikke kan opprettholdes. En annen verden og en annen framtid er mulig. En som er flink til å planlegge for privat profitt er godseieren som solgte skog til et selskap som vil bygge datasenter. Salget ble planlagt og gjennomført på en sånn måte at det ble minst mulig skatt til fellesskapet og mest mulig profitt til godseieren. Det må vi folkevalgte ta til etterretning, og det er en vekker i forhold til at vi trenger en plan for hva vi som fellesskap ønsker å få ut av et eventuelt datasenter på Gromstur. Det kan tross alt være snakk om den største industriutbyggingen noensinne i industribyen Skien. Vi trenger en plan for hvordan vi kan sørge for at utbygger bidrar mest mulig tilbake til lokalsamfunnet. Vi trenger en plan for hvordan vi kan legge til rette for at såkalte synergieffekter blir til reelle arbeidsplasser. Vi trenger rett og slett en plan for hvordan vi kan gjøre bygging og drift av et stort datasenter til noe som kommer fellesskapet mest mulig til gode. Vi kan ikke stå med lua i handa og la Google gjennomføre utbyggingen helt og holdent på sine egne premisser, og vi kan ikke sitte passive og håpe på at drømmene om synergieffekter skal slå til. Rødt synes heller ikke at det er godt at det er god nok innsats at en smalt sammensatt prosjektgruppe ser på enkelte sider av utbyggingen. Vi må jobbe med alle mulige sider av utbyggingen, og alle må få god mulighet til å bidra i det arbeidet. Rødt håper derfor på tilslutning fra de folkevalgte i bystyret Skien til følgende forslag. Planer for hvordan en industriutbygging på Gromstul skal komme innbyggerne i Skien mest mulig til gode, skal innarbeides gjennom hele planverket for kommunen. Det må også sikres en brei folkevalgt deltakelse i alle deler av dette planarbeidet. Takk.